vad man än tycker om honom så är han bara fantastisk som artist, som sångare. Han har bestandig vært a little bit on the odd side. Morten Harket vokser opp i Asker. Han er sønn av Henny og Reidar Harket. Foreldrene er begge leger og oppdrar sine barn i et kristent miljø. Den unge Morten har en livlig fantasi, og en egen fantasiverden han selv oppfatter som virkelig. Dette gjør at han skiller seg ut. Han var merkelig kar. Han var jo det. Allerede tidlig, som guttunge og barn på skolen, så ble han faktisk fysisk mobba. På vei hjem fra skolen blir han tidvis mobbet, banket og slått. Han blir kalt løgner, men for Morten er ikke historiene oppspinn. For ham er fantasihistoriene sanne. Han fortalte røverhistorier om at han hadde kastet en hest tvers over en fotballbane, og at han hadde slåss med en elg som han hadde bundet fast opp i skogen. Han var liksom litt sånn på den eventyrtrippen i hodet sitt. Tross mobbingen, Morten omgir seg med en usedvanlig stor porsjon selvtillit. Jeg har alltid oppfattet Morten som en veldig sterk person. Altså han har en veldig egen personlighet og en veldig styrke i seg selv. Han har alltid vetat om at han skal bli råkjent. Sakte, men sikkert avtar mobbingen, og Morten finner plass i det kristne ungdomsmiljøet. Her hører han mer hjemme, men mange ser fremdeles på ham som sær og merkelig. Folk tror kanskje at Morten er blitt merkelig etter at han tok av. Det er ikke tilfellet. Han har bestandig vært a little bit on the odd side. Morten er forholdsvis uinteressert i musikk disse første årene. Når han først får ørene opp for noe som kan kalles populærmusikk, er countrysangeren Johnny Cash den første han oppdager. Et temmelig uvanlig valg for en ung gutt på 70-tallet. Siden blir det mer tidsriktige band. Han fikk jo noen sånne åpenbaringer, blant annet når han hørte Jimi Hendrix og blues og soulmusikk som han holdt på med tidlig, og Uriah Heep. Og da var det nok. Da hadde han liksom soulen og bluesen og larmen til Hendrix og disse svære, pompøse, heavy-greiene. Og da hadde han hørt musikk på en måte, og så satte han i gang og lage sin egen. Nabogutten Arild Fettveit, en aktiv musiker i Oslos bluesmiljø, hører Morten i musikalen Vitne. Morten hadde da selvfølgelig ikke valgt å spille rollen som Jesus, men Judas, som hadde litt mer edge. Og det hele gikk veldig pyntelig for seg, inntil da Morten kom på scenen, og han blåser hele forsamlingen ut. Da tenkte jeg at jo, potensialet. Et år tidligere har Morten Harket vært i Oslo på NM i rock. Der legger han merke til bandet Bridges. Han tar etter konserten kontakt med de to frontfigurene Paul Waaktaar og Magne Furuholmen. Telefonnummeret skifter hender, uten at noe skjer med det første. Paul og Magne vender tilbake fra sitt første forsøk på å slå igjennom i London. De skjønner at de trenger en bedre vokalist, og kontakter Morten. Etter litt betenkningstid takker Morten ja. I 1983 tar de turen til London igjen. Byen er i denne tiden selve senteret for all mote og musikk, og preges av et evig jag etter det siste nye. Her får Morten Harket blomstre. Fra første stund kler og ter han seg som en popstjerne. Det var veldig viktig for dem å ha en stil. Det var midt på 80-tallet, så var jo det aller viktigste i popbransjen var jo hvordan du så ut eller hvordan du virket. Så det stilmessige synes jeg Morten har gjort en bra jobb, og jeg mener han har vært ganske individuell på det. Altså. Han tok jo tak i Paul da. Han mente det så ut som en liten Bambi med Kafka-blikk og var alt for mye av en uskyldig fyr fra Manglerud, så han stylet jo han opp noe kraftig da. I over 2,5 år går guttene fra plateselskap til plateselskap. De lever nærmest på sultegrensa og bor på de skitneste hybler man kan tenke seg. Det var ordentlig høl de bodde i, og de hadde lite penger, og de flyttet lyspærene rundt fra stua til do når noen skulle på do, for de hadde ikke råd til å ha flere lyspærer. Og de måtte jo reise hjem, rett og slett fordi de hadde ikke råd til å bo der, og ta ekstra vakter på sykehjem og sånt nå, for å legge opp nok penger til å greie en måned til. Likevel er det ikke snakk om å gi opp. Er det noe som preger de fleste rockebands historie, så er det jo at det er mye motgang før det løsner. Esset i ermet blir en enkel liten poplåt laget med bandet Bridges, The Juicy Fruit Song.
Nå hentes den fram igjen. Låta får ny tekst og den litt pussige tittelen Take On Me. A-ha får en avtale med en av datidens mektigste talentjegere i platebransjen, Terry Slater. Terry Slater var i hvert fall for mitt vedkommende første sånn vaskeekte manageren jeg traff. Med Terry Slater bak spakene begynner ting sakte, men sikkert å skje for a-ha. Så ga de jo Take On Me uten at det skjedde noen ting, og så var det da at den ble spilt inn på nytt, og at Jeff Aroff kom og så og hørte og sa at her er det mye, men vi må ha en bedre video. Og så er resten da historie, som det heter. Alle TV-stasjonene viste den videoen umiddelbart. Den 9. oktober blir tunge år med hardt arbeid og skittent hybelliv kronet med hell. Det var når vi satt i en helt vanlig liten toroms leilighet. Paul satt og klimpret litt på en gitar, og noen satt med en tegneblokk og lagde noen skisser. Og så plutselig kommer det en telefon. Det var vel Magne som tok en, og så blir det stille en god stund, og så hører bare Magne gå rett i taket og skriker «Vi er nummer 1 i USA». Jubelen står i taket. a-ha er Norges første internasjonale popsuksess. Og da løp vi rett ut på byen og gikk på restaurant og feira. For Morten er ikke dette bare en drøm som går i oppfyllelse. Det er en visshet som blir bekreftet. Jeg tror Morten har ikke tidlig bestemt seg for å bli popstjerne for hele verden. Så store og høye tanker, og egentlig urealistiske tanker, hadde han om seg selv. Den grensesprengende videoen til Take On Me er med på å gjøre a-ha til en enorm suksess i USA. Jeg husker i hvert fall veldig godt en gang vi var på da de spilte i Los Angeles, som jo var den store prøven på den amerikanske turné. Og da kommer liksom de dørene slått opp, og så kommer det altså 8 svære livvakter med væpnede livvakter, og Michael Jackson med munnbind som kom bak. Og han kom jo da ene og alene for å se på a-ha, og det sa jo noen ting om hvilken status de hadde i USA som popikoner på den tiden. Med Take On Me får de den suksessen de så sterkt hadde ønsket seg. Samtidig så var det jo en låt som har blitt liksom forbannelsen. Da. Det er liksom den låta som har plassert dem som et one-hit wonder fra 80-tallet. Og de har nok følt at resten av det følelsesmessige registeret de har å spille på som artister og låtskrivere og sånn, hele tiden har liksom buttet imot. De var jo gutter som spilte gitar, da, og som drømte om at det skulle komme andre gutter som spilte gitar bort til dem og si at de spilte fint, eller spørre om en eller annen sånn teknisk, musikalsk ting, mens det de jo møtte hele tiden var skrikete 14-åringer som hylte bare de så dem og kastet små bløte teddydyr på dem. Nå regjerer det fullt a-ha-hysteri, og Morten Harket var den som mest fikk kjenne presset på kroppen. Du har jo Paul Waaktaar som er veldig sånn klassiske, litt innelukte kunstneren som sitter i hvert fall på den tiden satt i et hjørne og spilte gitar og jobbet med musikken sin. Så var det Magne Furuholmen som var veldig, veldig vilter da han var yngre, og som alltid var høyt og lavt og avreagerte veldig fysisk, tror jeg, i forhold til det presset de var under. Og så hadde jo Morten som da i mye større grad var personifiserte popstjernen av dem, og som skulle bygge en slags bro mellom disse ulike karakterene, og som samtidig fikk et veldig sånn press på seg på hele tiden å være synlig, hele tiden være den som ble fotografert og som ble sett. Og det er en pris de skal komme til å betale for siden. For hver nye plate prøver de i stadig større grad å komme seg unna imaget som ungpikeidoler, uten helt å lykkes. Utover mot 90-tallet blir det klart at det finnes store indre motsetninger i bandet. Motsetninger som det nærmest aldri snakkes om, men som av samme grunn spiser dem opp innenfra. Allerede på noen av de første intervjuene jeg gjorde med a-ha, så var det jo sånn at Magne og Paul gjerne ville bli intervjuet sammen, og ikke sammen med Morten, liksom. Morten ble med suksessen et ettertraktet sexsymbol. Han har en helt magisk tiltrekningskraft på jenter. Jeg har ikke sett maken til mannfolk med jentetekken noensinne. Å bli dyrket som et sexsymbol. For han har om mulig gjort han enda mer genert eller klønete i forhold til damer. For han ser ikke på seg selv som noe sexsymbol, altså. Til tross for dette har Morten ikke utnyttet seg av situasjonen. Moralen hans er veldig, veldig høy.
Jeg har reist verden rundt med han. Han tok ikke en av dem. Tvert imot så har han høflig bedt folk gå. Det var ikke sex, drugs and rock and roll, altså. Men når Morten i 1986 ser den svenske skuespillerinnen og skjønnheten Camilla Malmqvist på en flyplass, ber han livvakten hente henne til seg. Och då hade livvakten sagt, vad är det du håller på med? Det här är ju inte din stil. Det är inte det här du gör. Det där jag tyckte jag var en väldigt märklig måte att göra det på. Men sen när vi började prata då så blev det ju mer naturligt och han beklagade och sa liksom undskyld att det blev lite rart det där liksom och så. Och sen så satt vi bredvid varandra. Han kom bort till mig i fly då. Det var en helt naturlig grej. Vi bara snackade massa och fick väldigt god kontakt då. Och så kom han till Stockholm en vecka senare och då tog vi upp kontakten igen då och så var det gjort då. Camilla ble etter hvert gravid, og de to gifter seg i 1989. Morten ville holde det hele hemmelig, og de to gifter seg i et lite, privat bryllup. Jag kunde inte bjuda in några vänner och sådär och släkt och sådär direkt utan det var ju min mamma och pappa och så min halvbror och hans familj då. Så det var väldigt, väldigt privat men det blir ju väldigt fint. Och det var ingen som fick tag på att vi gifte oss utan det stod några dagar efteråt. Jag tyckte det var lite konstigt också för att man kände, det är ju en ganska viktig sak då det att gifta sig. Men kjærligheten kan ikke dekke over at a-ha er i ferd med å gå i oppløsning. De tre har en stadig mindre romslighet og åpenhet overfor hverandre. Det er ikke akkurat 3 dråper vann dette her. Det er 3 veldig forskjellige brødre som har bodd på samme gutterom i 20 år. Også omverden begynner å legge merke til at ikke alt er som det skal være, internt i a-ha. I 1993 kommer plata Memorial Beach og får svært gode kritikker. Få vet under lanseringen at dette blir det siste man skal se og høre fra a-ha på veldig lenge. Den 19. juni i St. Petersburg står et slitent og falmet band på scenen. Alle journalister og bekjente som ser dem denne kvelden er sikker på én ting. Dette er siste gang a-ha står sammen på en scene. De var slitne. De hadde tæra på hverandre. Det var økonomiske komplikasjoner. Det var trøbbel med management, med plateselskaper. De ble plassert i en popbås hvor de rett og slett følte seg fremmede. Ekteskapet mellom Malmqvist og Harket virket lenge bunnsolid. Men for Camilla var det en pris å betale for å være sammen med Morten. Jag var ju mitt uppe i det och starta min karriär. Jag blev ju som sagt gravid då. Och så fick vi ju ganska fort 2 pojkar. Jakob och Jonathan. Så det blev ju liksom att någon måste ta vara på barnen. Och han menar att det här är någonting som jag har valt då. Jag är inte enig i det, att man väljer det. För att någon måste ju göra det. Och hans karriär var ju helt... hade tagit av. Och det var jätteviktigt att han liksom fortsatte då. Och så fick vi ett 3:e barn, lilla Tomine. Och då går ju liksom den där karriärbiten, den svinner hen lite grann. Gör det. Etter 9 års ekteskap var slitasjen dem imellom blitt så stor at de velger å skille lag i 1998. Han var ju ute så mycket på turné och hade då hela den här förgudningen ute där. Och så kom han hem till mig och jag ville ju bara att han skulle vara min kärste och pappa till barnen. Men han tog väl kanske lite grann det där med sig in, den där guden liksom. Och då blir det lite skevt i ett förhållande. Det är svårt. För att du ska ju vara kärste, du ska kunna få lika mycket som du ger och så vidare. Ja, det var efter lång tid så bara smuldrar det sönder alltså. I den perioden hvor a-ha valgte å ta en pause og ble slitne, så ville Morten noe eget. Mortens solokarriere starter med albumet Poetens evangelium. Det kan virke som om Morten gjør sitt ytterste for å bryte med hva han er og hvordan han oppfattes. Men plata selger ikke. Men så kommer platen Wild Seed. Den blir en kjempesuksess. Morten beviser til sine 2 bandkollegers overraskelse at også han kan skrive musikk. Jeg synes overhodet ikke at Magne og Paul skal stå alene for låtskrivningen. Morten har et
vanvittig melodisk øre. Mortens største styrke som artist jo stemmen hans. Han har en helt utrolig stemme som får låtene til Paul og Magne til å fly veldig høyt. Jeg vet jo at Paul og Magne av og til har moret seg over å gi Morten veldig guffende utfordringer som vokalist, og at de har skrevet ting som de vet jævlig vanskelig å synge. Det nå det begynner å stille spørsmål om Mortens stemme. Den har vært gudbenådet og beundret lenge, men etter hvert som Morten opptrer mer og mer live, det flere som mener han ikke nødvendigvis har det beste toneøret. Han klarer ikke å la være å høre på den der lille grønne djevelen som sitter på skulderen hans og forteller ham at nå var du kanskje litt ute av pitch, nå var det litt fullt her. Det å slippe overjeget og be det å reise og ryke og bare kline til, det vel på en måte hans store utfordring. Det imidlertid ingen tvil om at Morten Harket har en stemmeprakt som overgår det meste. Han har et vokalt register som imponerer de fleste eksperter. Når han finner på en måte magien, så det helt enestående. Morten har jo en enorm kontroll. Han kan synge over 5 oktaver, og han kan frasere stemmen sin på utrolig mange måter, og han kan på en måte levere utrolig mange uttrykk tilpasset utrolig mange låter med den stemmen sin. Men en ting sikkert. Man aldri i tvil om at det faktisk Morten Harket som synger. Selv i stille tider etter a-ha det ingenting som rokker med Morten Harkets status som verdensstjerne. Han ennå ettertraktet, forgudet, og en blanding av James Dean-lignende ikon og eksentrisk filosof. Jeg husker vi satt i Burbank, California, med direktører og dem fra Warner Brothers. Og da sitter han og sier at det ikke så sikkert at månen rund, altså. Og jeg liksom... Og alle liksom, well, you got a point there, Morten. Å si at man blir kjent med Morten, det for mye rart oppi der. Han blir med alderen beryktet for sine dype og til tider uforståelige resonnementer som svar på enkle og naive popstjernespørsmål. Hva det som venter Kurt Nilsen nå? Du kan ikke spørre om hele det. Det liksom... Men kan jeg heller ta i noe av dette? Jeg vil jo si til P3s stol, noe som Kierkegaard sa for nok så lenge siden. Mens gresset gror, dør betrakteren. Jeg tok heisen med ham på Sentrum Scene en gang etter en konsert, så spurte jeg om han skulle opp eller ned, og til og med det klarte han å henge seg opp i. Altså opp og ned, hva opp, hva ned? Ja, det liksom, skal du opp eller skal du ned? Svar. Men for Morten Harket ikke dette svada eller tåkeprat. Han prater i lignelser liksom, och du sitter och bara... Och han menar att det den tydligaste måten att förklara saker på. Medan jag upplevde att det var... Du blir så frustrerad liksom, för att det kommer ju bara massa ord alltså. Men helt uten humoristisk distanse til seg selv ikke Morten, og innser at han kan være et godt emne til satire og imitasjoner. Suksess jo, altså, det kommer litt an på hva du egentlig legger i selve ordet på, for altså, de gamle grekerne brukte ordet suksess. Mine damer og herrer, Morten Harket. Det gjennomgående i Morten Harkets liv engasjement. Han brenner for alt han gjør. Miljøsaken et tema som nyter godt av hans oppmerksomhet. Konflikten i Øst-Timor kalt den glemte konflikt. Og gjennom Morten så den dagens lys og fikk oppmerksomhet. Gjennom at han var en pådriver for at Ramos Horta skulle få Nobels fredspris, noe som igjen førte til at regimet måtte gradvis slippe tak i Øst-Timor. Han føler for undertrykte og vanskeligstilte. Han ikke bare en popstjerne, nei. Mitt inntrykk at han vel en mann som går nok så langt inn i hver hobby så lenge det varer, og gjør det helt til perfeksjon. Det her har han skuret ut i 1-3 stykker. Han har et enormt øye for ting altså. For detaljer, det han jo absolutt, detaljist. Se på den rumpan der.
Och det är en rumpa som ligger, så då har han liksom gjort så att det ser ut som att hon ligger liksom sådär va. Är inte det bara helt otroligt? Morten tror også på naturens kraft. Han tror blant annet på healing som kur, og har møtt mye motbør for dette. Men Morten står sterkt på sitt og firer ikke. Altså Morten har et forhold til denne healeren sin som at han synes det virker for ham, og at han gir blanke F i hva alle andre mener om det. De aller fleste har gitt opp håpet om noen gang å se et samlet a-ha igjen, når nyheten om en reunion i forbindelse med Nobelprisen kommer i slutten av 1998. Dette ment å være en engangshendelse. På konserten spiller de den nyskrevne Summer Moved On og sin gamle hit The Sun Always Shines on TV. Mottagelsen over all forventning. Plutselig når en av brikkene borte, så tror jeg at alle sier at de trenger hverandre på et visst tidspunkt. Men viss porsjon ydmykhet som jeg ikke helt sikker på om de har. Mye måtte gjøres internt for en mer varig gjenforening av bandet. Og det var et diplomatisk kunstverk uten sidestykke. Steg for steg begynte de tre å finne sammen igjen. Men ikke helt uten gnisninger. De løste uenigheter og diskuterte krav. De forsøkte å nærme seg hverandre på en ny måte, ved å gjøre sosiale ting, som for eksempel å ha familietreff sammen. Men når de først fant sammen igjen, så ble det på nytt igjen klart for dem at summen av de tre var mer enn hver enkelt av dem skulle tilsi. Det er sammen at de er noe helt unikt. I mars 2003 holder a-ha konsert på Valle Hovin, og publikum er vitne til det utrolige. Et gjenforent a-ha som viser hva som en gang gjorde dem store. Det hersker ingen tvil. Verden er klar for a-ha igjen. Og jeg tror de nå har funnet tilbake til en ny glød og en ny fruktbar motsetning i samarbeidet som gjør at det de lager med a-ha nå er det beste de musikalsk kan lage. Men jeg vil jo tro at det som er lim i a-ha er jo på en måte verdensberømmelsen. Altså det at det er de tre til sammen som de utgjør jo mer enn enkeltpersonene. Morten Harket har etablert seg som Norges største og det ultimate pop-ikon. Men også som noe mer. I sin boble og i sitt univers har han hentet en selvtillit og styrke som noen ganger gjør oss undrende og andre ganger imponert. Jeg tror at han vil vise seg som mer og mer en slags frontfigur i a-ha. Jeg tror han har slått seg veldig til ro med at det er han, og det vil han være, og finne fokusen der. Jeg tror han vil bli bedre og bedre. Han gjør det på sine premisser. Gutten som en gang ble mobbet for hva han var, er i dag beundret og respektert for nettopp den han